Lederen av Tibet-komiteen. Og jeg tenker at hun skal få lov å si navnet sitt selv, siden jeg ikke har fått øvd meg. Gi en varm velkomst! Jeg heter Bhod Gyalo. Jeg tibetaner. Da Li Zhanshu, da Xi Jinping, Xi Zhang Duli, Xi Zhang Duli, Øst Turkistan Duli. Akkurat nå, hvis vi hadde vært i Tibet eller Øst Turkistan og demonstrert sånn som du og jeg gjør akkurat nå her, hadde vi alle sammen blitt skutt, fengslet eller drept. Bare husk på det. Heldig er vi som står her i dag sammen med ugurske, norske, kinesiske, vietnamesere og tibetanske brødre og søstre og fra Amnesty International. Dette gjør vi for å vise vår motstand mot den kinesiske diktaturen og den kinesiske delegasjonen som også er en del av dette regimet. 60 år siden, 100 000 av tibetanere gjorde motstand mot den kinesiske okkupasjonen i Lhasa 10. mars 1959. Etter 60 år under okkupasjon, og til tross for en streng overvåkning, tusenvis av arrestasjon, forsvinninger, tortur, tvungen politisk indoktrinering, fortsetter tibetanere inni Tibet, fremdeles med en sterk vilje til protest, opprør på ikke voldelig vis, for å motarbeide Kinas forsøk på å bringe tibetanere til taushet, på grunn av Kinas brutale okkupasjon og undertrykkelse har flere enn 150 unge og gamle tibetanere ofret livene sine de siste 12 årene ved å tenne på seg selv. Og dette viser desperasjon, fortvilelse, maktesløshet og forsøk på å søke internasjonal oppmerksomhet og hjelp. Men dessverre blir dette bare ignorert. Mens jeg står her og forteller dette til dere, står millioner av tibetanere sammen med ugere, sørmongolere, hongkongkinesere, Falun Gong og opposisjonelle etniske kinesere overfor store menneskerettighetsbrudd, enten på grunn av deres religion, eller at de er menneskerettighetsforkjempere, eller om de er feminister, minoriteter, advokater, journalister, professorer, studenter, artister eller forfattere.
Vesten har håpet på at Kina skal endre seg I retning av et liberalt demokrati med fri handel og mer internasjonal kontakt, men dessverre under Xi Jinping har utviklingen gått feil vei. Ytringsfriheten innskrenket og har økt kontroll, sensur og vold. I dag møter Stortinget et regime som gang på gang bryter menneskerettigheter og undertrykker sine borgere. De som skrev norske grunnlov ville blitt fengslet hvis de var I Kina I dag. Vi I den norske Tibetkomiteen krever fra våre norske politikere, som våre folkevalgte representanter, at de tar opp følgende. Uhindret og uavhengig tilgang til Tibet og Øst-Turkestan I regi av FN. Slutte å misbruke nasjonal sikkerhetslovgivning som et middel til å kriminalisere arbeidet med menneskerettighetsforkjempere. Og umiddelbart løslatelse av alle personer som utsettes for ulovlig og uberettiget frihetsberøvelse og stoppe tortur av for eksempel språkaktivisten Tashi Wongchuk. Og vi ber om opplysning om Panchen Lama som ble kidnappet 17. mai 1996 som da han var bare 6 år gammel. I år ble han 30 år, vi vet ingenting om ham. Bhod Gyalo! Fri Tibet! Fri Tibet! Fri Øst-Turkestan! Fri Øst-Turkestan!